gård her oppe, hvor det har vært noe på lokalnyhetene om hendelser. Folk vil alltid prøve å finne naturlige forklaringer på sånne ting. Men hvis man oppsøker åsted og leter etter spor, er det vanskelig å finne ut om det er troll som har vært på ferde. Hvorfor skal ikke folk få vite hva som foregår her? Skru av det kameraet. Nå. Hva tror du Michael Moore ga seg til første forsøk? Tror du det? Det er ingen her som tror på Gud eller Jesus. Nei, det er ingen altså. Det gir det opp festivalspråk. Hovedgruppen er Berg, Tråd og Skogsrom. Men se her, Thomas. Nei. Raglefant, Tusseland, Rimtusse. Kram! Løp for faen! Kom dere vekk! Du, jeg skal faen ikke inn der, altså. Muslim, sant? Jeg muslim, ja. Muslim? Det greit. Det vet jeg ikke.